kanskje. Nei, ja. Du må holde mye ro. Er det bra den ferdige på oss? Det er shalom, alakim. Hele shalom, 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 alakim. Ja, Gud fri, jeg vil gi deg. Ja, Gud fri, jeg vil gi deg. Ja, Gud fri, jeg vil gi deg. Ja, kjære venner, vi er samlet her i ettermiddag for å markere krystallnatten som skjedde mellom den 9. og 10. november 1938 i Tyskland. Den blir også kalt novemberpogromene og blir sett på som begynnelsen til holocaust, hvor 6 millioner ble tatt av dage i dette folkemordet som fant sted. Denne natten ble flere tusen synagoger brent eller ødelagt. Jødiske butikkvinduer ble slått i stykker, og jødiske butikker ble plyndret. Leiligheter eid av jøder ble rasert, og beboerne ble mishandlet. På grunn av de mange knuste vindusrutene ble natten derfor kalt krystallnatten. Aksjonen ble hovedsakelig gjennomført av SA og SS-styrker, men noen steder deltok også lokalbefolkningen i ødeleggelsene. Mer enn 1400 synagoger ble ødelagt, omtrent 7000 jødiske forretninger og boliger ble rasert. SA-styrkene var det tyske nazistpartiet NSDAPs paramilitær organisasjon. SA bestod av militært organiserte avdelinger av aktivistiske nasjonalsosialister. Medlemmene gikk i brune skjorter og fikk derfor det utbredte kallenavnet brunskjortene. 91 jøder ble drept, angriperne raserte og plyndret jødiske hjem og forretninger. Dynamitt og brandbomber ble kastet mot synagoger. Herjingstoktene rammet også jødiske sykehus, barnehjem, eldrehjem og gravsteder. Nasjonalsosialistiske bander halte jødiske kvinner, menn og barn ut i bygatene og fornedret og mishandlet dem. Tysk politi og brandvesen sto som tilskuere til angrepene eller hindret aktivt at antente synagoger og eiendommer ble forsøkt slukket av andre. Hitler hadde nemlig gitt ordre om inngripen bare dersom flammene truet med å spre seg til ikke-jødisk eiendom. Nazistene kalte hendelsen for et spontant utbrudd av folkelig raseri
men den var egentlig statlig organisert. Dagen etter ble 30 000 i første rekke velstående og innflytelsesrike jødiske menn sendt til konsentrasjonsleirer. I etterkant gav de nazistiske styresmaktene de tyske jødene skylden for å ha forårsaket ødeleggelsene. Derfor ble de dømt til å betale en bot på omkring 1 milliard riksmark til den tyske staten som oppreisning for de materielle skadene. Kristallnatten markerer overgangen fra den diskrimineringen av jøder som startet med Hitlers maktovertagelse i 1933, til en mer systematisk forfølgelse som bare få år senere skulle resultere i holocaust. Men hatet mot jøder forsvant ikke med krigens slutt. Antisemitismen er igjen på frammarsj i Europa og i Norge. Nok en gang er det hatefulle uttrykk og trusler mot jøder på gater og offentlige plasser. Jødiske bygninger og institusjoner blir vandalisert med antisemittisk grafitt. Jødiske gravplasser blir skjendet. Fornektelse av holocaust er økende. Antisemitisme blir spredt på internett og i sosiale medier. Det er fysisk angrep mot jøder. Jøder opplever antisemitisme på skoler og universiteter. Antisemitisme finnes i dag i politikken og i media. Alle disse manifestasjoner på antisemitisme er økende over hele Europa, USA, Kanada og Australia. Mange jøder har begynt å skjule sin identitet ved ikke å bære jødiske symboler som kippa og davidstjernen når de ferdes på gater og på offentlige plasser. Jøder i dag opplever en grad av antisemitisme som man ikke har sett siden 2. verdenskrig. Flere steder i Europa kan jødiske samfunn og institusjoner kunne operere under strenge sikkerhetstiltak. Gjerder, overvåkning og beskyttelse av politi og militære har blitt en del av deres hverdag. Vi skal ikke gå lenger enn til synagogen og den jødiske barnehagen i Oslo for å forstå at de lever under en trussel. Og når jøder i Norge sier at de er redde, så bør vi lytte og sette oss inn i hvorfor de er det. Og bekjempe det som gjør at de føler seg utrygge. Alt dette var allerede en realitet lenge før 7. oktober i fjor. Da Israel opplevde sin største massakre siden 2. verdenskrig, altså med andre ord siden holocaust. Man skulle tro at Israel og de jødiske folk i den vestlige verden ville motta vår støtte og sympati. Det som faktisk skjedde var det stikk motsatte. Sympatien varte bare noen få dager før det førte til en voldsom økning av antisemitisme. Jødehatet fikk en ny glød, og jødehatet blomstret kraftig opp, og spesielt her i Norge, hvor både våre myndigheter og media var sterke pådrivere til dette. Du og jeg fikk aldri muligheten til å stå opp mot jødehatet under 2. verdenskrig. Men nå i dag har du og jeg mulighet til å gjøre det, enten på den ene eller på den andre måten. Unge jøder i Europa har vurdert å emigrere fordi de er bekymret for deres sikkerhet som jøde. Tallet er nærmere 50% for jøder mellom i aldersklassen 35 til 59 år, og bortimot 30% for de over 60 år. Av unge jøder som vurderer å emigrere, går nærmere 40% med konkrete planer om å gjøre det i nær fremtid, og for det meste til Israel. I tider da den arabiske israelske konflikten blusser opp, øker antisemittiske hendelser, og undersøkelser viser tydelig at dette påvirker europeiske jøders følelse av sikkerhet. Halvparten av europeiske jøder svarer at de blir anklaget eller får skylden for alt som blir gjort av Israels regjering fordi man er en jøde. Samtidig må vi stå opp og bekjempe dagens antisemitisme i Norge. Hatet skal ikke seire! Hatet skal ikke seire! Hatet skal ikke seire! Amen. Og den som står opp for Israel, står også opp imot antisemitismen. Og vi står opp imot
Antisemittismen! Vi står for Israel! Vi står for det jødiske folket! Vi står for fred! Vi står for rettferdighet! Vi står for glede! Vi står for seier! Og vi står for det som Guds ord sier, at det kommer en dag hvor det skal bli en forandring i hele verden! Da skal Israel få sin rettmessige plass, og vi ser frem til den dagen. Gjør vi ikke det, venner? Ja! Takk for meg. Takk skal du ha. Ja, ja. Ja, ja. Så gærlig var det, så.